Hva er det? Da er det på tide å finne fram krukkene. Som dere ser, to fulle. Det ligger en del rester igjen i slangen, men de lar vi ligge. Det er sånn som vi skyller ut. Hvis du ønsker å bruke det siste kjøttet også, så kan du gjøre sånn som dette her. Løfter slangen, setter på styrsugeren, og så dunker du litt igjen. Da vil det langsomt komme ned, og det er fordi at PVC er kleberaktig. Sånn at det henger på utsiden der, men som dere ser så kjøttet det ligger i krokene. Ok, no doubt about it. Klikker av her. Jeg har i mellomtiden nå vært ute og vasket litt grann. Vasket krabbeskjell. Sånn at det som jeg pleier å gjøre er å gå over arbeidsflaten min. Desinfisere den. Og så er det rett og slett masse krabbekjøtt rett ut på bordplata. Enkelt og greit. Sommer her. Har vi mange kilo. Fordi at da kan vi gripe dette her med nedbane. Alt dette her er nå en haug med krabbekjøtt. Fordelen med det, det er at vi også når vi legger på plass her, så kan vi få dette her oppi, pent, dytte det inn i. Vi har selvfølgelig hansker på oss hele, under hele prosessen her. Så setter vi dette her på plass. Samtidig så har vi en fin mulighet til å kontrollere krabbeskjellet og kjøttet, at det ikke er skjell og skallrester i det når vi fyller i. Der har du et typisk fullt krabbeskjell.